Vi skulle kanskje ønsket at Jesus kom til oss, til våre dager, på samme måte som han kom til jorden for 2000 år siden, da han ble født av Jomfru Maria. Men som katolikker tror vi at han kom den ene gangen som menneske, da han ble født på jorden, og at det er den fullstendige åpenbaringen av ham. Det vil si at den gangen, for 2000 år siden, så åpenbarte Jesus alt det vi trenger å vite, alt det vi trenger å tro på for å komme til himmelen. Derfor sier vi at med Jesus så er åpenbaringen, det at Gud viser seg selv for oss, den er fullstendig. Vi trenger ikke noe mer. Vi trenger ikke flere åpenbaringer enn den som skjedde i Jesus for at vi skal kunne bli frelst og komme til Gud.